jeg I dag, eller kanskje mest jeg da, skal snakke om DISK. Og DISK I forhold til når du som barnevernleder leder teamet ditt. Inn på den samme nettportalen her, så vil du også finne et innlegg som går enda mer generelt på DISK. Så det kan du lete opp hvis du kjenner at du etter det her, at det noen ting som du mangler. Konkret så det det som jeg skal snakke om, det hvordan du bruker DISK og refleksjoner rundt DISK som hjelp når du som barnevernleder leder et team. Det mange definisjoner, og mange også gode definisjoner på et team I barnevernlederutdanningen. Og når vi snakker om barnevernsledelse I Norge, så har vi valgt Katzenbach og Smith, sin kanskje litt gamle definisjon, men det fortsatt den som vi tenker best. Og da står det at et team det et lite antall mennesker med komplementære ferdigheter som forpliktet til et felles formål, felles mål, og ikke minst en felles tilnærming til det arbeidet som de heller endrer gjensidig ansvarlig for. Og det på en måte både det der med felles formål, felles mål, og ikke minst felles tilnærming, som gjør at vi tror at det også tenker på at folk forskjellige I teamet, og at du som leder ikke bare har det, skal fokusere bare på målene, men også på den forskjelligheten som folk har. Og det gjør at vi tror at DISK et verktøy som du kan bruke. Hvis vi skal definere teamledelse, så definerer jeg det som det å lede teamet, og ikke minst teamets målprosesser. Før jeg fortsetter, så tenker jeg at du som barnevernsleder kan reflektere over hvilke særlige utfordringer det knyttet til teamarbeid og teamledelse hos deg I din tjeneste. Og hvis du finner et papir, kanskje, så kan du prøve å være så konkret som mulig. Hvilke konkrete utfordringer ser du for deg at du har I forhold til det med team og teamledelse akkurat nå? Hvis du vil, så kan du bare stoppe PC-en, og så kan du skrive ned litt, og så setter du på play igjen når at du har skrevet ned noen punkter. Da har du gjort det, og da det på en måte de utfordringene som du kanskje kan ha I bakhodet når jeg fortsetter å prate. DISK. Når vi tenker DISK, så skiller vi mellom to akser. På den ene siden så sier vi det at folk mer og mindre pågående og mer og mindre avventende. Det handler om folk frem på, om hvis du, at du, når du i et team, at du tar initiativ, at du tar ordet lett. Eller at du mer typen som lener tilbake, og så ser du om hva skjer her, hva tenker andre. Jeg litt stille fordi at jeg tenker at hvis de andre får si noe først, så kan jeg heller fylle etter. Eller det, når vi nå sitter sammen en hel gjeng, så det jo sånn at de andre kommer sikkert til å si cirka det samme som det jeg tenker, og så videre. Det ser vi for oss en veldig viktig forskjell da, som du som teamleder må tenke på når du har et team sammen med deg. På den andre siden så skiller man mellom folk som opptatt av sak og mer opptatt av relasjon. Sånn, saksorientert, det dem I teamet ditt som tenker at hva står det på saklista? Hva har jeg forberedt meg på hver sak? Og som I mindre grad tenker at det viktig at man har det trivelig, eller at vi sammen skaper noen ting. Det veldig saksorienterte folk, de tenker det at vi skal få gjort det som vi har bestemt oss for I forhold til saken. Men på den andre siden så har du relasjonsorienterte typer, damer og menn, som tenker det at når vi sitter sammen som teamet, så det viktigste, det hvordan vi har det sammen. Så da har du pågående avventende, saksorientert og relasjonsorientert. Og da får du da, hvis du samtidig ser med på denne gjengen her, at hvis du ser han her med brillene, så ser du det den du har I teamet ditt, som tenker, det her må vi få gjort nå. Det det igjen. Den dominant,
handlekraftig, den resultatorientert. Ja, og så har du da også dem og han som sier det her må vi gjøre sammen. Det Yin. Hun eller han da, tenker pågående på ene siden, relasjonsorientert på den andre siden. Og tenker da at det her er sammen. Vi skal skape noen ting. Det der vi får til sammen er mer enn det vi får til hver enkelt av oss. Så da har du begge de pågående. Så har du på den andre, på nedom streken da, nå vi nedover på de avventende, så har du S-en. Det den som du på den siden her sier, la oss gjøre det på en omtenksom og demokratisk måte. Den S, stødig, stabil, vennlig. Det dem som du vil se i teamet ditt, at det vennlig, som kanskje opptenksom, som lener seg tilbake, som lite glad i konflikt, og som du vil, som noen ganger når du som teamleder har S-en sammen med deg, så hender det at de blir glemt hvis du har mye av denne gjengen her oppe her, fordi at de blir så medgjørlig og blir lite krevende og lite pågående, mer avventende. Den siste, det la oss gjøre det riktig da, ser dere på den foilen der, og da det saksorientert og avventende, det sier. Det handler om å være analytisk, det handler om å være grundig, det handler om at det skal være riktig. Som teamleder så det mange som opplever en del av de sidene som ganske krevende. Fordi at man blir veldig sånn instendig på ting, sånn at er vi sikre, er det riktig, har vi sjekket, vet vi at det her er rett, sant? Og særlig hvis det kommer kommentarer fra en del av den gjengen her da, som blir mye raskere, så det sånn at da vil man oppleve at de sidene blir veldig krevende. Det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå, var å gå litt mer sånn konkret inn i de ulike typene. Og da tenker jeg at når du som barnevernsleder da, så kan du prøve å tenke på både de utfordringene som du først så for deg, og også prøve å se for deg det teamet du har inni hodet mens jeg beskriver. Og så prøver du å tenke på, ja, sånn han eller sånn hun. Og så prøver du også å tenke på hvilke lederutfordringer som jeg har i teamet mitt i dag, kan jeg løse gjennom å være litt mer systematisk på å tenke på hvordan folk er skrudd sammen. For det som ofte skjer, og det som litt av motivasjonen for å ta opp det her, da, jo det at man glemmer litt hvor man selv som teamleder er. Og hvis du selv er en D, hvis du selv er en veldig D, så hender det at du som teamleder, du synes at denne gjengen som blir neppe her, da, den blir veldig, kan bli litt sånn treg og tilbakelent. Eller var du som I, blir veldig rask, sant? Så synes du at det C-en som hele tiden spør, har vi, det her i orden, eller er vi sikre på at det rett, eller har vi analysert nok? Og at du på en måte ser teammedlemmene i forhold til hvordan du selv er. Og vi tror jo det at en av de viktigste tingene som du gjør som teamleder, det å korrigere for egen stil. Så derfor når jeg nå går gjennom, så i tillegg til at du tenker på hvor de teammedlemmene dine er, så kan du også prøve å tenke på hvor jeg hen i dette bildet. Og hva gjør det med min teamledelse? Og hvordan skal jeg korrigere og ta hensyn til min egen stil i møte med de ulike? Så da starter vi med D-en, som da var pågående og saksorientert. De som vesentlige mål da, når en D er inne i et team, så vil den ha resultat, og så vil den styring og handlekraft, uavhengig av rolle i teamet, sant? Uavhengig av om en er leder eller ikke, så vil en D alltid være opptatt av å prøve å styre. Man frykter på den samme måten å ta kontroll over omgivelsene og det blir utnyttet. Man misliker å bli styrt av andre og manglende resultat. Under press i teamet så vil D-en bli dominerende og utålmodig. Og det som kan være lurt da, er å få deg som teamleder og tenke liksom, hvordan skal jeg gi dem, jeg må ramme dem inn, jeg skal ikke la D-en få gjøre som de vil. Men allikevel så er det noe med å gi valg. Og det å prøve å passe på at vi ikke er på en måte
uforholdsmessig treg, sånn at man at det igjen på en måte, for da, da kobler det ut, finner på andre ting, helt på for seg selv, og du klarer ikke å ha dem inn. Det er en annen ting som er viktig å tenke på når du har en D inn i et team, er at beslutningsstilen til det er rask. Så hvis de skal være med å beslutte noen ting, så er det noe med å holde tempo samtidig, som at du må utfordre dem litt på den farten. Fordi at det er jo viktig at også de andre får lov å få det sånn som de vil. Hovedtrekken er som sagt da pågående og saksorientert. IA, kanskje har du noen IA i teamet ditt også, de er influerende. IA er opptatt av å få anerkjennelse og det å involvere seg i andre. IA er ofte glad i å være i teamet, bruke tida si i teamet, på møter, på det å gjøre ting sammen, og skape resultat gjennom andre. IA-en er nok i forhold til de andre veldig glad i den teamsettingen som dere har. Samtidig så kan de være krevende inn i teamet, fordi at de er opptatt av, de lar seg avvise lett. Og hvis man opplever at man som I taper anerkjennelse, så synes man at det er veldig krevende. Man misliker å håndtere kompliserte detaljer. Det gjør at man noen synes at IA-en blir liksom freeriders inn i teamet, fordi at de lar andre jobbe for seg. Og det å jobbe alene, sånn at det her gjør du til neste møte, det er nok lettere å få S-ene og C-ene til å gjøre enn det å la I-ene gjøre det. Hvis det blir strevsomt og presset, så kan I-ene bli veldig følelsesmessig uorganisert. Og det som kan være lurt da, når du har en I inn i teamet ditt, er jo det å legge til rette for minst mulig anstrengelse. Samtidig så må man jo gjøre sin del, så det er jo en lederoppgave å få en I til å være med på laget. Beslutningsstilen er å ta det på følelsen. Særlig for C-a så er det der krevende. Hvis du har en I og en C inn i teamet ditt, og den C-en blir veldig analytisk, og I-en tar det på følelsen, så kan det i noen ganger skape konflikter. Hovedtrekkene til I-en er da å være pågående og relasjonsorientert. S er også glad i å være teamet. S-a er teamfolk. S-a er limet i organisasjonen. S-ene kommer ofte før møtet dere skal ha og runder på plass med kaffe og sjokolade, og er opptatt av trygghet, stabilitet, relasjoner og godt klima. Samtidig så er det en del av teamprosessene som handler om forandring, vil S-ene synes er krevende. Fordi man, som dere ser her, på frykta liker ikke plutselig forandring, og liker heller ikke ta på trygghet. Man misliker fientlighet, konflikter, uforutsigbarhet, endringsprosesser, teamprosesser som blir uforutsigbare, da vil S-en som du er teamleder for, trenger mye støtte. Under press så innordner man seg og blir ubesluttsom. Det er også en sak som man må tenke på som teamleder, fordi at man må passe på at de ikke forsvinner, som jeg snakket om tidligere. Og det som er lurt da, er å forsikre dem om forutsigbarhet. Og gi personlig oppmerksomhet, pass på om de passer på at de får sin plass i teamet, sånn at ikke D-ene og I-ene tar all plassen. Beslutningsstilen den er veloverveid, det tar tid, man er med. Man synes ofte det kan være litt vanskelig å finne ut hva man selv mener. Så det må jo du som teamleder passe på at også, fordi at, så at også meningene til S-ene kommer inn. Hovedtrekkene det er å være avventende og relasjonsorientert. Så er vi den siste igjen. Og det er kanskje ikke tilfellig, der står det K, det står også C, det bytter vi litt på hva vi skriver. Det er mange C-er er kanskje ikke dem som er gladest i å sitte i de møtene, sitte i teammøtene. Man synes det går mye tid på å koordinere, man synes det går mye tid på å være sammen, man synes særlig det der sosiale tingene med å være i et team er ganske krevende. Og målet da, det er jo nøyaktighet, orden og kvalitet etter egen norm. Det er krevende når det er i teamet, fordi at noen vil da ofte mene annerledes enn deg, og du synes det er vanskelig som en ser inn i teamet, og tenk liksom, hvordan jeg er sikker på at det er så rett som jeg vil ha det, når de bare prater rundt deg, sånn som IA og S-a gjør. Og man frykter kritikk og innsats og mangel på standarder. Det får du lettere, sant, hvis du teamorganiserer deg. Er i teamet, det er lettere å få litt trykk på deg selv. Man misliker mangel på organisering og uklare forklaringer, også teamting, sant? Og man under, blir man presset, så trekker man seg tilbake og blir sta. Da må du som teamleder passe på at de kommer ut av skallet sitt og er med. Det som kan være lurt når du har en C inne i teamet ditt, er jo da å gi bevis på kvalitet og nøyaktighet, og forklare fremgangsmåten logisk. At vi har bestemt, vi skal gjøre, det blir sånn,
og rom dem inn med det. Beslutningsstilen den analytisk, og hovedtrekkene blir da avventende og saksorientert. Dette en sånn foil som det går an å gå tilbake til når du nå har tenkt litt på ditt eget team. Og prøv også å plassere inn folk og plassere inn deg selv. Og kanskje bruk den som litt sånn notatark når du beskriver de utfordringene og de mulighetene som du har som teamleder. Så det et tips da. Denne ligner på et vis litt på den forrige, men den en sånn detaljdel akkurat på det med kommunikasjon og kommunikasjon til det ulike når du som teamleder har. Det som problemet jo det at du skal gjøre som teamleder mange ting samtidig som egentlig ikke går an å gjøre samtidig. Så når jeg beskriver det sånn bortover her nå, så blir det jo som om du bare har DA, eller bare IA, og bare SA, og bare KA, eller bare CA. Og det som at du som leder, du må jo balansere det her. Men jeg tror allikevel så er det lurt å vite på hva er på en måte den optimale kommunikasjonsformen til ulike stilarter. Og så blir det din jobb å balansere det her da, etter hvert. Jeg går gjennom den her også, og også den her en sånn som du kan gå tilbake til. Når du nå har tenkt litt på teamet ditt. Dominerende D-en. Hold deg til hovedpunkt. Øk fart eller hold fart. Vær direkte og ærlig. Ha fokus på resultat. Kom til poenget raskt. Unngå for mange forklaringer. Du må være klar og direkte og fokusert på resultat og mål. Så er det noe med at DA blir ofte mister konsentrasjon og inn i teamet. Hvis det blir for mye nøling eller tøysing, hvis det blir for mye fokus på følelser inn i teamet, eller hvis man opplever at man blir tatt kontroll av, så forsvinner på en måte interessen for DA-en inn i teamet. En I. Hvis du skal få en I til å virke godt da, inn i teamet, så er det lurt å være avslappet, aktiv, sosial, uformell, og så gi igjen påvirkningsmulighet. I å leve av å ha mulighet til å påvirke. Bring variasjon, energi og tempo inn i samtalen som du har i teamet. Vær vennlig og sosial, underholdende og stimulerende. Noen synes det der komplisert. Hvis du selv litt sånn, se, så tenker du nå, det her vil jeg ikke, eller det her er jeg ikke. Sant? Men er du, for IA så er det viktig at det er litt liv inn i teammøtene. Vær åpen og fleksibel. Og IA, blir det for kjedelig, så finner de på en annen. De går ikke, men da blir det veldig mange IA som forsvinner inn i telefonene sine, eller inn i mailen sine, eller inn i ettermiddagen sin, om ikke annet, bare inn i hodet. Og da er det noe med å prøve å holde dem med. Hvis IA blir dynget ned sant, i oppgaver, eller tema, eller det blir for kjedelig, så forsvinner de også. Og så er det der med å jobbe alene. Sånn sett så tenker jeg at har du en høy I, så er det noe med å utnytte potensialet deres inn i teamet. Så er det S-en. S-en handler om å være vennlig, varm, avslappet og oppmerksom. Se hans eller hennes synpunkter og støtte hans bekymring. Vær klar om tenksom, forståelsefull og gi forklaring. Så om du her begynner å se noe, så er det vanskelig å gjøre det her samtidig. Sant? Du har en D og du har en S. Og det er på en måte jobben din blir å balansere det her. Det er lurt å være tålmodig til S-en, støttende. Ned med tempo og pass på hans eller hennes tempo. Spør om hans mening. Og gi meg tid til å svare, sier S-en. Sant? Hvis du har en runde rundt bordet, for eksempel, sant? Så sier du «Hva mener du?» sant? «Nei, jeg vet ikke helt, ok, da lar vi den andre svare, og så kommer vi tilbake til det.» Sant? Men å passe på at de får sitt rom, det er viktig. Og S-en også er ofte opptatt av å ikke bli utnyttet av den vennligheten og den omtenksomheten som man har. Og heller ikke presse raske beslutninger. Sant? Hvis du igjen har sånne runder, prøv å gi S-en tid. Sant? Ta en kaffepause eller si det, okay, da tar vi det her videre i teammøtet i morgen. Og det der med å komme med overraskelser i siste sekund på teammøtene, det er S-en også ikke noe spesielt glad i. Når du har en C eller en K inne i teamet, så handler det om å fokusere på business, fakta, statistikk, mål og tidsfrister. En C eller en K er opptatt av at du skal være godt forberedt, ikke være overfladisk, men fremstå som logisk og rasjonell. Og igjen da, så er jo det en utfordring hvis du da hadde en I, som jeg sa, der må du liksom holde humøret. Så det der å få til dere samtidig, det krever god trening. Godt forberedt, nøyaktig å få det ned på papiret. Og en C er ofte veldig glad i å få utsendt ting på forhånd, få mulighet til å vurdere det. Samtidig som man ikke er så glad i hvis det blir veldig sånn tett inn i teamet, sant? Hvis man føler at folk kommer for nært på han.
Og, eller hvis man opplever at folk er respektløse eller useriøse overfor viktige tema, så er jeg ikke sent så glad i. Eller at du plutselig endrer rutiner eller endrer måter å gjøre det på. Veldig plutselig. Så det er også en sånn som det går an å ta med seg. Altså, tenk og når du hører det her, så tenker jeg prøv å ha ditt team i bakhodet når vi snakker om det. Og så er det noe, sant? Nå beskriver jeg folk litt sånn i ytterkanten av hvordan folk er. Det er jo sånn at folk er både gode og dårlige sider. Det er jo viktig å huske på at DN inne i teamet har voldsomme styrker, sant? Gjennom å være konkurrerende, krevende, bestemt, ha sterk vilje og være besluttsomt. Det er jo kjempestyrker å ha inne i teamet. På samme måten som Ian, sant? Han er sosial, dynamisk, opptatt av en viss følelse, være entusiastisk, overbevisende. Og S-en, sant? På den gode dagen når det er et godt møte, når man får det til sammen. Sant? Man er omsorgsfull, oppmuntrende, man deler, man er tålmodig og avslappet. Og så har du C-en, sant? Som er forsiktig, nøyaktig og veloverveid, eksaminerende. Sant? De er gode til å stille spørsmål, og kan også den formalistiske delen av dem er jo viktig inn i tjenesten din. Så det her det er viktig å på en måte balansere og ikke bare se det som en utfordring. At folk er forskjellige, men også se at de tingene her kan spille sammen. Så det er veldig bra. Men da, så er det jo andre dager, sant? Der du bare opplever D-ene som aggressiv, kontrollerende, førende, hovmodig og intolerant. Sant? Og I-ene oppleves som oppfarende, veldig sårbar, indiskret eller omtrent rasende, sant? Fordi at man føler seg krenket på et eller annet vis. Og S-ene, de blir føyelig mild, alt for seg eller alt for godtroende. Og C-ene er snerpete og ubesluttsom, som mistenksom, kald og reservert. Og det er jo det å veksle mellom de her gode og de dårlige dagene, og det å kjøre prosesser på en måte som tar hensyn til at folk er som de er, men at, og at du som leder kan spille på god siden til folk. Det er litt målet med det innlegget her, da. At du ser litt sånn at det finnes noen verktøy i forhold til det. Og det ligger også inne, jeg skal ikke gå gjennom den her akkurat nå, men bare sånn at du ser også at det ligger inn et par innlegg om Grow her, og det er et sånt tips. Fordi at når du jobber med teamet, så er det noen ting med å være litt målrettet i jobbingen din. Sånn at du setter et mål, forholder deg til status, jobber med mulighetene og er veldig tydelig på forpliktelse. Og som sagt så kan du gå inn og se nøyaktig på det her. Og jeg tror jo at en av svaret på hvordan du på en måte balansere alle forskjellige typer. Det er nettopp det å ha en god struktur som alle kan forholde seg til, og som alle kan være enige om at det her er forutsigbart. Så hvis du ikke har hørt om Grow før, eller ikke husker det helt, så er det et tips å gå tilbake og se på det. Da begynner jeg å gå inn for landing, begynner jeg å avslutte. Jeg tenker at hvis du skal ha noen punkter som du skal huske etter det her, så tenker jeg at det er særlig de treene her. For det første så er det noe med å korrigere for egen profil. Du som teamleder må vite hele tiden hvor du er hen, hva du bringer inn i møtet, hva din profil er, sånn at du har den som et utgangspunkt og vet hvordan du selv kommuniserer. Det andre var det jeg sa nå helt sist, sant? Bruk Grow. Det er litt sånn universalmiddel, særlig når du jobber med teamet. Det gir struktur. Og det gir fremdrift, og det gir et målfokus som jeg tror alle teammedlemmer, uavhengig av profil, kan være enige i. Det siste punktet det er å balansere teamets medlemmer og profiler. Husk at folk er forskjellige. Husk at det er styrke at folk er forskjellige. Men vit litt om forskjellene, og bruk det som en styrke. Sånn at det ikke blir sånn at det blir en type kultur eller en type å være i teamet på som blir mer rett enn noe annet. Hvis du vil lese litt mer, så står det en del forslag her. Whitmore, det er han som har skrevet først om Grow. Og så er det Katzenbach og Smith som har mange gode bøker om team. Dette er den som den definisjonen kom fra. Qualities of High Performance Team. Og så har vi jo i forbindelse med barnevernslederutdanningen også laget et hefte som går gjennom en del av de modellene her. Så det var det. Tusen takk.